Oh! Ser dere hva jeg ser? Sjommier og sjominer, velkommen tilbake til episode 3 av denne Minecraft-serien. Vi bare hopper rett inn i verden min som heter Bergen. Let's go! Entering Bergen! Finn fram paraplyen, finn fram den beste baren til å sitte på bybanen. Og finn fram den beste buksen til å sitte på bybanen med, for nå skal ting skje her. Jeg tenker vi bare, jeg skal bare ta og begynne og så bare sjekke på cropsene mine. Jeg har blitt litt mer pro siden sist, for nå vet jeg hvordan de ser ut når de er ferdig. Ikke at det er akkurat noe ondskapsfullt, men ja. Skal vi se, denne her er ferdig. Yay! Vi kan gå ned og mate dyrene litt grann også. Jeg hadde bare 4 wheat, men de får del på det de får. Eller skal vi mate sauene? Nei, vi mater kuene denne gangen. Kom og få mjøl! Se da, nå har jeg fikset sånn at det kommer hjerter når de koser seg. Om det er lov til å si. Eller må samle opp XP. Jeg hadde glemt å slå på denne particles-greia siste gang. Så for å si det sånn, vi forbedrer oss hver gang. Og denne gangen blir lyden mye bedre enn siste gang. For det nå har jeg, ja, fikset det. Kort oppsummert. Ok. Denne episoden her har jeg lyst til å kanskje lete etter litt flere diamonds. Vi har 2 stykker som vi fant i forrige episode, men en mann uten diamonds er nett så Jack Daniels uten cola og isbitter. Så diamonds må vi ha. Right. Skal vi se, vi må bare rydde ut litt piss. Det er alltid greit å ha med seg en bøtte med vann når du skal på tur. Du vet aldri hva du trenger det til, men at du trenger det, det er garantert. Helsikken. Fikk nesten vannskade i huset der. Ok, greit. Skal vi se. Hva mer kan vi trenge på en sånn tur da? Det er jo piler. Det kan jeg ta med. Ok, diamondsene kan jeg ligge igjen. Ok, jeg har jo faktisk ingen mat. Det burde jeg ta med meg. Så jeg tror rett og slett vi må gå og slakte noen kuer. Oi. Åh! De stikker av. Not on my watch. Got him. Jeg må inn for å skaffe meg maten. Der ja, fløt. Hadde. Oi, jeg tror kanskje. Åh, herregud. Herregud. Er det mulig? Ja, jeg fikk hvertfall slaktet kuene mine da. Det kan du trygt si. Jeg kommer til å dø også. Hva skal jeg gjøre? Det var en sinnssykt god start på exploringen vår da. Jesus Christ, jeg skal bare hente litt mat, og så dør alle kuene mine. Og jeg blir drept. Hvordan er tingene da? En ting er i hvert fall sikkert. Så dreper han en ku til. Fy søren, at han våger. Du skal dø! Shit, dette her var skummelt. Ok, du også. Kom an, kom an! Sånn går det. Nå ser du hvem du har med å gjøre, ok? Er det flere som har lyst til å dø? Hæ? Kom an da. Kom an da. Kom an da. Ja, tenkte meg det. Bare til å roe seg kraftig ned, ok? Ja, så var det alle kuene mine som er forsvunnet da. Er det ingen igjen? Jeg fikk hvertfall mye mat da, kan du si. Nå skal jeg skaffe litt wheat, og så skal jeg prøve å få det inn igjen. Dere vet at ikke dere er så tynne at dere får inn 2 om gangen. Alvorlig talt. Må de få inn med teskje? Ja, dette her får vi fikse en annen gang. Ok, nå har vi... Hvor mange kuer har vi igjen nå? 3 kuer. Kan han drepe meg? Ok, det kan han. Nei, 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 nei. Jeg vil ikke dø en gang til. Jeg vil ikke dø en gang til. Kan han komme inn? Han kan teleportere seg inn. Er det sånn at vi ikke... Det er et eller annet vi ikke må se på han, ikke det? Spis! Akkurat ikke nok. Jeg tror vi må spise han her også. Shit.
Det var skummel ljud. Vad är det? Ha? Vad är det? Kom igen. Vad är det? Ha? Det begynner ikke bra, men vi skal komme oss igjennom det sammen, ok? Jeg lover. Klarer vi å lokke disse her? Disse var jo mine. Hallo? Ok, nå begynner det å komme seg da. Hvis vi gir den og den mat, så kan... Ah, det var egentlig ikke nødvendig å gi han den. Sånn, sauene kan kose seg. Da, folkens, da. Endelig skal jeg lage diamonds vel. Jeg har jo to diamonds. Jeg vet ikke om det er det første jeg burde lage. Det skader jo mer da. Jeg kommer jo sikkert til å bli angrepet igjen. Jeg tror kanskje jeg gjør det. Sånn. Er dere klar? Yay! Nice. Flott. Da er vi tilbake til der vi egentlig skulle vært. Øks skal jeg faktisk ta med denne gangen i tilfelle å finne noe sånn greier jeg vil ha. Ok, da går vi på tur, folkens. Full fart. What? Er det en zombie der nede? Ha! What? Det skal ikke være så lenge vi får teste ut diamondsverdet da. Det er fortsatt 4 hits for at han skal dø, tror jeg. Var ikke det? What? Oi! What skader han mer når jeg treffer i hodet? Nå tok jo jeg headshot på han. Jeg har 2 hits. Ok, jeg tror vi går litt lengre denne veien. For det gjorde vi ikke sist gang. Der er litt iron, jeg har egentlig litt lyst på det. Uten å dette opp i lavaen. Ja, det var... Ok, da går vi litt lengre innover her. Vi fikk ikke exploret så veldig mye sist. Er ikke det sånn cirka på dette nivået det er diamonds? For jeg vil ha diamonds! Nå skal han her få smake sin egen medisin. Se nå. Hoho! One shot, one kill. Her er jo litt fence. Jeg tror jeg skal hogge litt fence, for jeg trenger det til dyrene. Åh, jeg kommer så til å gå meg vill her. Ok, jeg tror jeg går inn her. Wow! Er dette en spawner eller noe? Jeg kan ikke så mye om dette her, men dette så jo veldig spesielt ut da. Slår med øksen, i stedet for diamond sword. Ja, kødder du med meg, eller? En ting som er sikkert er at jeg kommer i hvert fall til å gå meg vill her. Ok, en creeper. Flott. Hohoho. Det var faktisk litt skills. Her har ikke vært heller. Ikke her heller. Vi så han for et svært cave-system det var her da. Ser dere hva jeg ser? Alle brikkene faller på plass! Ok, først sikrer vi området. Åh, flere diamonds, nice. Nå må vi først ha litt arbeidslys her. Sikre området, grave rundt i. Vi er fornuftige i dag, tenker jeg. Åh, enda flere. Shit, det var ganske mange da. Wow. Det vil jeg absolutt kunne tørre på oss da. Jeg tror faktisk jeg skal grave under dem, bare sånn for å være sikker på at ikke de detter ned i lava. For det orker jeg faktisk ikke. Jeg har rett og slett ikke hjertekapasitet til det. Ok. Boom. Boom. Takka. Shit, det var mange. Boom! Men jeg har ikke peiling på hvor jeg er. Sånn dønn, liksom. Litt gull kan vi ta med oss også. Gull diamonds. Her begynner det virkelig å komme seg, ass. Helsikken, er det turbo, eller? Shit, det er lett for å gå så vild inn i her, da. Har jeg vært her?
Ja, alla jo. Jo. Okej, nu ska vi ha torches när på vänstra. Varför går där, är den på höyre? Vi ska ju här, ska vi? Nej, det ska vi ju köra. Okej, då är det... Oh, ja, det var... Okej, nu må vi tänka. Oh, torches på vänstra. Men det blir fel det också. Var kommer den ifrån? Det kommer ju så här kanske. Okej, torch på vänstra. Torch på vänstra. Jag ska ner det hullet här tror jag. Egentligen. Ja. Torch på vänstra, torch på vänstra, torch på vänstra. Ja, det var vanskeligt att säga. Torch på vänstra, torch på... Jag såg han akkurat så vitt för... Shit. Det är faktiskt... Jag köddar sig en gång liksom. Det är faktiskt skummelt på äkta. Brant han nu. Det gjorde han faktiskt. Och det... Gör den. Okej, okay, kom här ifrån. Torch på vänster, torch på vänster, torch på vänster. Spis. Torch på vänster, torch på vänster. Ah, jag har frysningar sånt på äkta liksom. Hjälp. What? Är det hul min? Ja, det är det. Lol, det var dritlätt. What? Dritnice. Okej, okay, nu har vi nog till en... Hur många fick jag? 8 diamonds i en, det är ju dritmycket, ikke det? Jag tror det är så mycket så det går an nästan. Okej, okay, denne här kan vi börja bara bränna iron med en gång. Ska vi bränna gullet? Yeah. Jag lager mig en diamond pickaxe med en gång faktiskt. Yay! Det är faktiskt nice att ha. Nu har vi diamond svärd, diamond pickaxe. Det är ju helt rått. Det är rätt slett helt nydligt. Ooh, rails, nej, kan vara nice. Oh, nice med fence. Vet du vad, vi ska faktiskt ta och så gå och fixa upp gården med lite nu för att se det sån att det sprängt en helsikens creeper inne i stället. Nu ska vi ta och göra lite fint här, okej? Okay? För det är akkurat inte det särskilt fint. Eller ska jag bara laga en ny igen? Tänker du vad? Det är det egentligen lättast att bara laga en ny igen. Hvis jag hade lagat en ny igen in till här, då tror jag måste ta bort allt detta. Okej. Okay. Timelapse. Okej, då är det bara att komma sig in här. Kom, Ashira. Ja, då. Ja. Yeah. Ja, det här är det bara att kosa sig. Okej, så ska vi ta och rädda upp lite det där drit där. Timelapse. Okej, det kommer garanterat till att komma någon zombie eller något man ska hålla på. Men ingen ska stoppa mig! För det är nu jobbar jag och jag passar på dyrene mina som en skicklig bonde vill gjort. Så det är ingen zombie som ska få lov att få ödelägga för dyrene mina, okej? Okay? Det har varit nog ödeläggelser nu för dessa stackars dyrene som bara prövar att kosa sig med varandra, laga babyar och spisa höj. Det är det kua ska. Vi ska inte måtte deala med sån drittzombie som bara prövar att ödelägga, okej? Okay? Nu hör jag faktiskt där, ja. Nu ska jag visa dig att jag är en skicklig bonde och du håller dig vecka! Ja, må av och till hämta fram strängstämmen så att du känner vem som är chefen. Okej, okay, då ska vi ta oss och checka ut om vi kan... Ah, så gjorde jag det där igen. Hjälp! Ikke ødelegg. Haha, han tenkte meg det, ja. Åh, han ødelagt også. Tror han er så kul, hæ? Viser deg hvem som er kul, jeg. 360 sword hit! Den så han ikke komme. Ok, se nå. Yay! Oj, en hax! Är det inte det? Varför kastar sig sån dritt på mig?
Jeg orker ikke at han skal sprenge i farmen min. Shit, nå begynner jeg å bli ganske god her. Hæ? Uten å bli truffet. Ok, jeg skal ta oss og dra og mate sauene. Kom da. Ja, det her skal vi kose oss. Det er nok til alle sammen. Så skal kuene få det. Hei! Hei! Fytt i halssekken. Fy for kul munn. Ja, du er ikke så kul nå lenger, hæ? Kanskje det er jeg som ikke er så kul nå lenger? Hjelp! Hvorfor kom det så mange da? En liten baby! Er det kødd? Tåler den like mye som en vanlig? Ja! What? Den tåler jo mer. Ikke spreng. Hva sa jeg om å ikke sprenge, hæ? Hva sa jeg om å ikke sprenge? Ok, vi må gå og skaffe maten for den kuen han drepte. Stakkars ku. Alvorlig talt. Det går an å ha litt respekt for det med en zombie. Ok, nå skal vi rett ned i kjelleren og steike oss noe biff. Ey, masse gull jo. What? Var det så lite? Ej. Stek oss noe beef. Right, jeg tror vi tar oss en liten natt søvn. For i morgen så skal vi bygge et prosjekt. Og det prosjektet er rett og slett, det er så irriterende å måtte gå rundt farmen. Så jeg tenkte hvis vi lager en bro herifra og over til dyrene liksom. Høres ikke det helt rått ut. Svart med det bare hva material skal du lage det i. Akkurat nå så har jeg mest bare cobblestones. Så jeg lukker om vi skal lage den i det. Jeg har jo drit mye. Ok. Boom. Breiskan eller sånn. Skal vi se. Men det trenger vi egentlig ikke disse her. Han kan jo gå i luften. Ok, dette partiet her, når jeg tenker meg om, så har jeg lyst til at dette skal være glass. Så jeg må dra og skaffe meg litt glass, sånn at du kan se rett ned, liksom. Det blir jo kult. Eh? What? Ok, jeg kommer den til å dø. I hell. Vær så snill. Oh shit. Jeg fikk Ender Pearl, men jeg vet ikke hva jeg skal bruke det til. Kommenter i kommentarfeltet hvis du vet hva jeg skal bruke det til. Ok, nå har vi litt glass til å begynne med i hvert fall. Så kan vi stikke ut og gjøre det, mens vi venter på mer. Nei, uakseptabelt. Hvis han hadde sprengt den nye broen min, da hadde det faktisk blitt krisestemning. Uaktuelt at den skal knuses. Det er faktisk bare tatt drit i. Thank you.
Hei, hei, hei! Du ble ikke så gale det. Eit, og med det så sier jeg takk for at du så på episode 3 av denne Minecraft-serien. Håper du koste deg. Husk å trykke på subscribe for å få med deg neste episode. Og så snakkes vi da, vet du. Det blir helt rått. Snakkes!